Det er jo nesten ikke noe skritt I det hele tatt. Det bare 520 kubikk forskjell, eller? Ja. Det var riktig. Ja. Så nå har dere ekstraktsykkel stående hjemme I garasjen? Ja, det bare å komme til Fannhavsveien og så det bare å kjøpe sykkel. Må ha ryddet noen plass I garasjen, ja. Det knallbra. Hva beste tida du har notert deg på nye sykkel? 9-1. Ja, det funker.